schon kannst kein Love, das ist Minions Rose. For tonight was the night of Frankenstein's Revenge. God dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkel Dahl. Mitt navn er Fredrik eller Norvin, og i dag så har Halloween-oppdateringen på Overwatch kommet ut, og de har kommet ut med en ny game mode på arkade som heter Junkenstein Revenge, som vi to skal ta og teste ut i dag. Jeg gleder meg i hvert fall utrolig masse til det her. Alright, så da er vi in game, og det er superfett. Vi har da fire Overwatch Heroes som kan få lov til å spille den game moden her. Det er nemlig Soldier, vi har McCree, vi har Ana, og vi har selvfølgelig den karakteren jeg valgte, og det var selvfølgelig Hanzo, den som jeg digger mest å spille, spesielt på den da game moden her. For jeg spilte jo det her selvfølgelig i fjor, det her hadde jeg med akkurat sammen i fjor, og det er kjempeartig, det er superspennende, og alt er liksom hele greia med den game her da, er at de her zombiesen her, eller det er jo ikke zombies da, men det er zombarder, og så har vi en somnik. De skal dra døra her, og så skal de eksplodere foran der, og liksom ødelegge døra, og komme seg inn liksom i slottet her da, på Eichendrake, eller hva den uttale mappen er. Så det er jo super, det er også en god del andre heroes, som for eksempel Rawdog, som har et annet navn, de har også Junkrat, Symmetra, og Reaper selvfølgelig, de har nye navn, og det er selvfølgelig ekte karakterer, altså det er jo kjempespennende. Så det er basically it, det vi skal ta og gjøre. Jeg tenkte egentlig å ha med noen andre YouTuberer, men det er jo ingen som spiller Overwatch. Alright, så da skal jeg se her, nå skal jeg med, yes, nydelig, vi tok den ut. Og de der, vet du, de der er jeg mest redd for egentlig, for de der gjør veldig mye skade, og jeg hater at de der gjør så mye skade, altså. Og så er det trikset da, det er liksom å få headshotet på dem, sånn som det, der, og der, han er ikke headshot, der vet du, kjempebra. Skal jeg kanskje stå opp på toppen da, eller? Skal jeg kanskje da gjøre det, og ta alle dem som kommer ut her? Det føler jeg egentlig, det her er en superfin spot egentlig for kjære McCree. For da kan liksom bare bruke kanonen sin, bare bang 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 brusjan, bang shot. Skjønner dere eller? Skjønner dere mener? Så de her gjør meg ingen verdens ting, og det er helt greit. Det er det, da skal jeg ta ut det, da. Det er du som er ekkel. Jeg hater at du er snakker mot meg. Skyt sånn ned granater hele pakka, og der har vi selvfølgelig Reaperen. Selvfølgelig kommer Reaperen her. Og det skal jeg gjøre nå, kjapt som fyr her nå, han teleporter bort dit, og så tar vi og bruker våres ult, sånn som det der. Og så får vi skadene på det maksimale. Og så har vi selvfølgelig den der, altså. Selvfølgelig. Reaperen denne, nydelig. Hva er det som fikk igjen? Det var det som fikk igjen. Kjempebra. Og så har vi den der. Og vi har den der. Og vi har selvfølgelig den der. Nå trenger heal. Jeg trenger heal. Vi har allerede tatt første bossen, og snart kommer nummer to. Og det kan bli veldig spennende. Vi har gjort det ganske greit så langt, i alle fall. Nå har jeg ikke fått det eneste skade på døra våre, så det er kjempebra. Oi, der har vi den igjen. Og den kjente, og nå, det var nærmere før den kom ned døra, altså. Fy flate. Sånn, ta deg ut. Ta deg ut. Enkelt og greit. Ta ut deg også. Hjelpe deg litt, kompis. Skal vi hjelpe deg også, kanskje? Så kommer den der. Klarer vi ta den? Akkurat. Nydelig. Skjer som et veldig godt team, altså. Vi samarbeider ganske bra, selv om han soldier den der. Er litt sånn, han er veldig push. Han pusher veldig mye. Men jeg tror han får ut det man skal få ut. Han fokuserer veldig mye på han der fyren der. Og det er han som er ekkel. Det er han der som er skikkelig ekkel. For de følger liksom mønstret på hvordan det går. Og det er superhæslig. For å si vilt. Følgelig så har vi det igjen da. Damn, det var bra. Det var fin. Oi. For en killing spree, sier jeg bare. Og nå skjønner jeg en se. Nå er jeg veldig spennende på hva som kommer. Er det Rawdog? Det er selvfølgelig Rawdog. Åh, han stilte seg rett. Ja, med Rawdog igjen. Skulle nesten trodde han spilt det her før, kompis. Ok, men det som er greia da, at vi må jo ikke glemme dem her. Skjønn, hver er ekkel, ikke sant? Du og Kjem. Og bang. Og så kan vi fokusere på han der, hvis ikke han der, selvfølgelig. Selvfølgelig så måtte han ta og kaste eller skyte en granat på meg. Så er det hva. De skader mye, og de er hæsene, altså. Jeg liker ikke dem i det hele tatt. Men nå herjer han her. Jeg synes det er ikke så veldig greit at han gjør. Det er ikke kult. Så nå bruker vi ulten. Skal vi se her nå. Og vi får ta den ut. Prøve å ta så mye headshots på den som overhovedet mulig. Kom igjen da. Vi kan ikke ta på det her. Nydelig. Kom igjen. Hjelp Anna. Anna. Hjelp meg. Åh, han er ut. Nydelig. Han er ut. Så få vekk den der. Få vekk den der. Der også. Du skal ut. Herregud, er du siste da.
Det er ikke en måte på hvordan det blir heller. Og der kommer selvfølgelig nummer 3. Den som jeg synes er supervanskelig, for den er sikker altså. Jeg liker ikke hun der. Hun der er superekkel. Oi, nei, det brukte helt mye feil. Det var jo overhovedet ikke meningen da. Men hun gikk inn i det. Kjempebra. Og vi skal ha masse. Vi skal ha masse. Å, det er bra. Det er bra. Får vi ut det der? Får vi ut det hæslige da, glad damme her? Kom igjen da. Nydelig. Herlig. Får vi ut den der? Får vi ut den der? Den vekst på dere. Den vekst på dere. Nei. Nei. Hallo, sombarderen, ta meg. Herregud, to stykker av oss er ned. Annen er ikke ned, nå er vi tilbake med kvi. Ok, det kan gå bra, det kan gå bra. Vi har mistet en god del liv. Det er ikke bra, men vi har gjort det helt greit. Vi spiller på ganske vanskelig vanskelighetsgrad. Jeg tror jeg spiller på hard. Så med det der også, den der blir sikker. Det er liksom så mye vi fokuserer på. Jeg skulle kanskje brukt ulten min litt, eller kanskje mye mer. Men det som jeg liker da, når Dr. Junkinson, selveste, kommer liksom, så kan jeg bare ta og bruke min Dragonstroke. Åh, den skade. Åh, den skade. Den skade ikke litt, eller vet du, den er hæslig, den skade kjempemasse. Men der også er jeg på å følge momentsen mine. Kjør du det? Åh, nydelig. Selveste Junkinson er ned. Følg etter den der. Han har momentsen mine, ass. Det er ikke måte på. Åh, så Reaperen. Åh, fy flate. Reaperen. Kan du bare gå inn her, kan du bare gå hit, kan du bare gå hit. Kom hit der, gå inn der. Ja, nydelig, kjempebra. Nå går det akkurat liksom på den måten jeg ønsker det også. Det blir for lett, altså. Det blir for lett. Skulle kanskje ta Legendary stemme for det her blir lett, altså, Lobis. Her blir kjempelett. Men, uansett om det er vanskelig, lett eller whatsoever, denne her game-moden er kjempemorsom. Jeg digger. Det er så fett. Åh, straffet ingen, vet du. Ingen i det hele tatt. Dragon Strike mot midten. Kjempebra. Åh, den skade. Den skade. Åh, tar vi den ikke? Reaperen ut da. Vi tar den ut. Vi tar den ut. Åh, vi tar ut den her også. Åh, tar vi ut den her også. Åh, det er så bra. Det er så fint. Jeg elsker det. Så er det der selvfølgelig da. Åh, der. Ha dere vekk, sier jeg bare. Ha dere vekk. Uff, jeg gruer meg når alle sammen kommer. Når absolutt alle heroesene kommer. For de kommer på slutten selv. Og da blir det vanskelig. Da ble det supervanskelig. Jeg føler når jeg er med på å bygge opp musikken her nå, så begynner det å bli skikkelig vanskelig også. Her er The Witch også. Hva gjør The Witch? Jo, hun reviver absolutt alle sammen. Og det er jo ikke bra. Nå må jeg få den der. Kjempebra. Så får vi bare ut det, som er så ekkel. Skyt bare masse nata. Den fokuserer veldig mye på den der. Det er veldig bra. Skal jeg fokusere litt på Junkinson? Prøv å få det ut av den litt. Samtidig som jeg også klarer å fokusere litt på ham her også. For han kan ikke komme seg bort hit. Det er ikke populært i alle fall. Oi, nå skjønner du. Jeg må ha ulten min. Jeg må ha ulten. Som skulle jeg gjerne gått bort hit. Åh, yes da! Det er siste skuddet. Det var jeg som fikk. Jeg fikk siste skuddet. Og vi ser det. Vi fikk selvfølgelig en victory. Nydelig. Det er så morsomt. Det er så artig. Jeg digger det. Vi vant. Yes, vi vant. Og jeg fikk selvfølgelig play of the game også. Som han så. Selvfølgelig. Skal vi se, vet du, hva var egentlig play of the game? Det var selvfølgelig det der. Nei, det var, bare kom så mange der. Nydelig, tok ut den der. Sånn, herlig. Tok den nesten ut hossen her på skrammene. Men bare, tar dem rett ned. Bare bang, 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 ass. Det er morsomt. Det er utrolig, utrolig morsomt. Fikk også 3 stjerner også. Gjorde det egentlig ganske bra. Gjorde det da på hard, noe som jeg synes er helt greit, for jeg synes det er morsomt. Det var jo litt av den utfordrende også, samtidig som det var veldig morsomt. Og det var rett og slett en supermorsom game mod. Så har du Overwatch, så bør du ta og spille det her hvis du ikke gitt om det. Det har i hvert fall kommet en ny oppdatering som har gitt av dere her, så prøv det. Så da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så på denne her. Hvis du likte den, så gjerne legge en tommel opp, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Gjerne abonner på kanalen min. Gjerne legge meg til på Snapchat, gjerne følge meg på Facebook og Instagram. Du finner linka i beskrivelsen, selvfølgelig. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen, eller i overmorgen. Du ser sikkert hverandre på øynene, at jeg er veldig sliten, for jeg er veldig rød. Og det er for at jeg gjør dere fra klokka 5 om morgenen, til jeg kommer hjem i 6, 7 eller 8 tida. Det skjer så mye i livet mitt nå for tida. Så dere merker sikkert på meg at jeg er sliten. Men uansett, vi snakkes i alle fall neste gang jeg poster en ny video. Ha det bra.